Takk, president. Det er jo et forslag her om autorisasjon av manuellterapeuter, som også statsråden var inne på i sitt innlegg. Det er et forslag som ikke har et oppdatert faglig utredning. Det er et forslag som ikke har vært på høring. Og det er et forslag som ikke er vurdert opp imot lovens vilkår for autorisasjonsordninger. Og der har det vært veldig sterke reaksjoner på måten den her går fram på, blant annet fra Norsk Fysioterapeutforbund, som har over 10 000 medlemmer. Og så blir det sagt i salen her at Stortinget er suveren, og det er jo helt riktig, men det er jo sånn at vi også skal lytte til fagfolk. Så mitt spørsmål til statsråden blir jo da, hva tenker statsråden om en sånn fremgangsmåte, når du tenker på hvor viktig det er at den har en autorisasjonsordning som bygger på et faglig grunnlag, og som bygger opp under tilliten mellom pasient og helsepersonell? Statsråd Kjerkol. President, for det første så må det ligge et faglig grunnlag for hvilke utøvere som faktisk skal kvalifisere til autorisasjon. For eksempel paramedisinutdanninga, den er inntatt i RETOS og har en nasjonal retningslinje som alle de norske utdanningene må følge. Retningslinja, det danner det faglige grunnlaget for den norske autorisasjonen. Når det gjelder manuellterapiutdanninga, så er den nylig inntatt i RETOS, og en nasjonal retningslinje er under utarbeiding. Denne retningslinja, den vil kunne fungere som faglig grunnlag når den er ferdigstilt. Og frem til ferdigstilling så vil direktoratet utarbeide en midlertidig løsning basert på eksisterende utdanningstilbud. Og for å også nevne naprapat- og osteopatutdanningene, så finnes det ikke noen nasjonale retningslinjer. Så på kort sikt så vil derfor de utdanningstilbudene som finnes i Sverige og Norge, som utdanner dem, danne det faglige grunnlaget for norsk autorisasjon. Takk, president. Jeg hører statsråden ikke svare på spørsmålet mitt, for det jeg lurer på var fremgangsmåten her. Når den ikke har en ordentlig oppdatert faglig grunnlag, når den ikke har hatt det på høring, så synes jeg det er utfordrende for autorisasjonsordningen og den videre byggingen på den. Og så ble det tatt opp i salen her, det med dobbelt autorisasjon, at en sier ikke samme spørsmål med paramedisinere og ambulansarbeidere, men forskjellen er jo at nå går vi inn for å ha en bachelorutdanning i paramedisiner, som også er veldig ønsket fra Ambulanseforbundet, sånn at du på en måte skal ha en gradvis overgang til det. Men utgangspunktet er jo også at fysioterapi er jo grunnutdannelsen, og så har du videreutdanning i manuellterapi og spesialistutdannelse og sånne ting. Og det er ingen andre land som har autorisert manuellterapeuter som egen helsegruppe. Nå blir jo Norge en av de første som gjør det. Men spørsmålet mitt er til statsråden da, mener statsråden manuellterapeuter i dag ikke dekkes under autorisasjon av fysioterapeuter? Statsråd Kjerkol. President, Stortinget er jo, som også representanten påpekte, suveren til å gjøre sine vedtak, og det gjør Stortinget her. Det er jo også bakgrunnen for at denne saken om flere autorisasjoner ble fremmet for Stortinget av den forrige regjeringen, og så valgte nåværende regjering med meg som ansvarlig statsråd å la den ligge i Stortinget. Så kan man jo si mye om en sånn fremgangsmåte. Jeg kan i hvert fall forsikre representanten om at denne statsråden kommer ikke til å gjøre det til en vane og be Stortinget om å være autorisasjonskontor. Og så synes jeg også representanten fra Arbeiderpartiet, Truls Vassvik, svarte veldig godt på problemstillingen om dobbelt autorisasjon. Og min oppgave er jo å følge opp Stortinget sine vedtak. Bø. Takk, president. Det jeg også lurer litt på, for spørsmålet mitt var jo om statsråden mente at manuellterapeuter ikke dekker seg inn forbi fysioterapeut i dag, siden det er grunnutdannelsen. Og da er jo igjen spørsmålet mitt i sted, hvorfor en da må ha en egen for manuellterapeuter, når den da faller innom fysioterapeuter i dag, og den heller kan se på typisk spesialistgodkjennelser og sånne ting. Men hvilke konsekvenser mener statsråden det vil ha for den videre helse- og omsorgstjenesten, når det nå går inn for autorisasjon av manuellterapeuter? Statsråd Kjerkol. Konsekvensen for helsetjenesten er jo at man får flere grupper autorisert personell. Og alle innleggene i denne debatten i dag har jo vektlagt det hensynet at vi autoriserer helsepersonell for å bedre pasientsikkerheten og forsikre oss om at det ligger kompetansekrav til grunn når man blir autorisert som helsepersonell.
Så er det min oppgave, president, å følge opp Stortinget sine vedtak, og det har jeg tenkt å gjøre også i denne saken. At man er uenig om manuellterapeutene skal få sin autorisasjon, det registrerer jeg, men det ligger altså en retningslinje under utarbeiding som vil være et faglig grunnlag for det som må være på plass for at man også skal kunne autorisere dem som helsepersonell.